Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg skal ha en heavy avdeling i leiligheten min. Jeg har allerede kommet i gang med det. Få tenkt opp, her et Marilyn Manson-flagg, og så her et Cradle of Filth-flagg. Ja. Ja da, så ja, jeg har kommet i gang, ja. Jeg er i gang, eller jeg har kommet i gang, er det riktig å si da. Er i gang. Jeg driver ikke på med det akkurat nå. Nei. Åh, jeg er usikker. Ja, jeg er så usikker på det. Nei, det er jeg ikke. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Sånn, der da. Ja. Så det er ikke noe jeg lurer på det akkurat. Nei, det er det ikke. Så det... Neida, så... jeg har altså kommet i gang. Jeg har påbrukt at jeg forklarer på en grei måte. Det er ikke meningen å surre, altså. Det er ikke meningen å surre, eller også surre. Det er bare at hvis jeg føler at jeg sier noe feil, da, så vil jeg gjerne... for etter opp i det, ja. Det er ikke meningen å være irriterende. Det er ikke meningen, det er ikke hensikten. Neida, det er det ikke. Har jeg sagt noe feil, så... Beklager jeg det. Det er ikke hensikten. Neida. Men i hvert fall så... Jeg driver ikke også... eller å ordne i stand nå, da. Til den heavy avdelingen min, da. I leiligheten min. Akkurat nå gjør jeg ikke det, men jeg har kommet i gang med det, ja. Så det synes jeg er bra. Det som jeg også skal ha, er... Jeg skal ha en forrydda unna her. Her sånn. Altså hele her, da. Også det Bob Marley-bildet her, det skal jeg ikke ha der, det skal jeg ta ned, og så skal jeg ha i stua, ja. Og så skal jeg da det krucifikset der. Det skal jeg ha et annet sted, ta ned også et annet sted, og så skal jeg, ja, det som er her. Så her. Skal jeg ha et annet sted, ja. Her sånn da, et eller annet sted, ja, så cirka her da, skal jeg ha en hodeskalle, ja, ja, så ja, jeg har tenkt å få opp et bilde av, forhåpentligvis, for jeg kjøpte på Outland i Oslo et bilde av fra coveret på en skrekkfilm, men akkurat hvem det, ja, kanskje, ja, det er kanskje det Texas Chainsaw Massacre eller Halloween eller Sov eller Dracula eller
The Exorcist. Ja, den så jeg dem eller den har jeg sett at de har bilde av på Outland, så den er et alternativ. Ja. Ja. Det kan hende det blir flere. Det er ikke sikkert at det blir kun ett skrekkfilmbilde som jeg skal ha på veggen. Det kan hende det blir i hvert fall to. Ja da. Men det finner jeg ut av. Skrekkfilm eller nei, skrekk. Ja, det blir skrekk. Ja, det blir sånn skrekk. Ja, kanskje jeg skal ha det sånn, ja, altså, ja, sånn, ja, det blir jo, ja, det blir ja, skrekk. Ja, det blir skrekkavdeling. Ja, det blir jo, altså i heavy så kan, i det så kan man jo, å legge i det, så kan man se på det som, altså heavy skrekk, det er jo, ja. Det er derfor jeg velger å ta med skrekk, fordi at jeg mener at skrekk, det har noe, altså, det har ikke kun noe med, altså jeg mener ikke kun metal, da. Men det er det at jeg, når jeg er i den perioden at jeg blant annet hører på metal, så ser jeg også på skrekkfilmer. Ja. For det går i den perioden, så da, ja. Det hender at ja, at jeg ikke alltid holder meg til perioden, da, men prøver helst det, da. Sannsynligvis ikke hardt nok, men ikke helt, ja, men jeg vil jo helst holde meg til den perioden jeg er i, da. Ja. Som jeg helst vil, da. Ja. Men det er lov også, eller å skeie ut, da. Eller sånn, at, ja, det er lov, ja, at man da tar også, eller å velger å eller også gjør det motsatte, da. At man er i den perioden man er i, men så velger man det motsatte. Det er lov, ja. Men jeg prøver helst ja, jeg prøver ikke prøver sannsynligvis ikke hardt nok, men jeg vil jo helst være i den perioden jeg er i, da. Ja. Ja, altså heavy avdeling, ja, for det er heavy, da går det ikke under, da mener jeg ikke metal kun, da. Det er da sånn heavy, altså skrekk, metal, ja. Ja, altså skrekk, metal, ja. You name it, eller you name it, you name them. Så det er altså det som er heavy generelt, da. Som jeg ser på som heavy generelt, da. Ja. Så det, ja. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen, har det sånn hjemme hos deg eller dere. Ja, hvis du som ser denne videoen, har det sånn hjemme hos deg, eller hvis dere som ser denne videoen, har det sånn hjemme hos dere. Ja. Ja. Ja, altså, ja. Hvis, altså, ja. Hvis du som ser denne videoen, har det sånn hjemme hos deg, eller hvis dere som ser denne videoen, har det sånn hjemme hos dere. Det er ganske, altså, det er ganske stas, synes jeg, at jeg har kommet til å komme. At jeg har kommet i gang. Det er veldig stas, fordi at jeg har, altså
Jeg fant ut for en tid tilbake at jeg vil helst skille mellom sånn hva jeg har på veggen. Kledd og filt og Marilyn Manson har jeg hatt på veggen før, men så fant jeg ut at jeg vil skille mellom hva jeg har på veggen. For at jeg har jo CD-er av blant annet dem. Ja. Men så tenker jeg, ved på veggen? Nei, det føler jeg ikke at nei, det vil jeg ikke. På grunn av mye annet jeg har på veggen, altså ting jeg generelt har i leiligheten. Ja, det har mye Altså, det jeg har på veggen. Eller på veggene. Generelt. Ja, det jeg har på veggene. Det jeg har på veggene generelt, og så det jeg har i leiligheten generelt. Ja. Så vil jeg gjerne skille mellom det, og så da disse, for eksempel, ja, disse flagga. Ja, dette Cradle of Filth-flagget her, og så dette Marilyn Manson-flagget, da. Altså, ja, for eksempel, da. Pluss da et annet, også et annet, et til Marilyn Manson-flagg som jeg også har. Og så et Cradle of Filth-flagg som jeg også har, som jeg ikke finner igjen, men som jeg har, men jeg bare veit ikke hvor det er. Men jeg har det er ikke kasta, så jeg har det. Og så er det jeg har et Immortal-flagg som jeg har fått. Ja. Men det Immortal-flagget skal jeg ikke ha. Det skal jeg ikke ha på veggen. Nei da. Jeg liker ikke Immortal, altså. Nei, det er gøy. Nei. Nei, det er ikke noe, jeg har ikke noe imot den gruppa. Det er ikke det. Nei da. Men det blir nok ikke til det at jeg har det på veggen. Det. Nei. Sannsynligvis ikke, da. Det kan altså det kan godt hende det kan ja det altså jeg veit ikke det egentlig, altså helt sikkert kan jeg ikke være det, altså. Men nei, jeg har ikke tenkt å ha det på veggen. Det er noe jeg det er noe jeg har bestemt meg for nå. Akkurat nå. Ja, altså når jeg også når jeg først Også når jeg først sa det. Men det kan være at jeg seinere finner ut at jeg har lyst til å ha det flagget av det bandet på veggen allikevel. Det kan godt hende. Ja. Ja da. Jeg har hatt Marilyn Manson og Cradle of Filth på veggen før, ja. Det har jeg. Men så, det jeg fant ut av det, ja, altså, jeg tenker at det går an å ha en egen avdeling. Ja, det er noe med det, ja. For det er ikke noe deilig, altså, jeg tenker det er så dumt hvis jeg skal det å føle sånn at jeg kan ikke ha det på veggen. Altså, jeg hører på dem. Jeg hører på meg, altså jeg hører, det, altså det er mange jeg hører på, men jeg kan ikke ha alt jeg hører på veggen. Eller på veggene. Men hvis jeg, det er så dumt også, eller å føle sånn at altså nei, jeg kan ikke ha det på veggene fordi at jeg har så mye annet i leiligheten. Fordi at det ikke matcher, men altså jeg bør ikke ha det ved siden av hverandre. Og så kan jeg ha en egen avdeling. Og så har jeg jo funnet ut av den, har jeg funnet en løsning. Ja. Det er akkurat det at jeg har funnet en løsning. Jeg skal jo ha den en egen avdeling. Ja. Som jeg har kommet i gang med. Så det, ja, det er jo helt topp. Det er, ja. Det er helt topp, det, altså. Det er det. Ja da. Det der Cradle of Filth-flagget, det er egentlig et midlertidig Cradle of Filth-flagg. Som jeg skal ha på veggen. Ja, fordi at jeg skal egentlig ha det er jo fra Cruelty and the Beast-albumet. Det er av Cruelty and the Beast. Ja. Eller det er A, da. Ja.
Det var det, ja, okay. Det er fra, var det det jeg sa først? Og så sa jeg av to ganger, gjorde du ikke det? Jeg er ikke sikker, jeg er ikke sikker. Er det sånn det, ja? Jeg er ikke sikker. Men uansett så, altså det er et album som jeg synes er bra. Det er bare det at mitt favorittalbum, så langt, av Cradle of Filth, det er Midian. Så det, og det flagget av det albumet. Det, jeg har det flagget også, men jeg finner ikke det igjen. Så det, ja, nei. Men ja, jeg har flagget, men nei, jeg finner ikke igjen. Så det er ergerlig, men da har jeg jo da det flagget da som et midlertidig flagg på veggen. Ja. Det kan være at jeg, eller at jeg bare rett og slett bare har det på veggen, da. At det ikke er noe midlertidig løsning. Det kan godt hende. At jeg gjør det sånn, da. Men altså, at jeg finner ut av det at nei, forresten, jeg bare har det flagget på veggen, det som jeg har på veggen. Ja. Det kan godt hende, men det er det at jeg skal leite etter det der Cradle of Filth-flagget. Det Midian-flagget. Fra Midian-albumet. Ja, eller A, Midian-albumet. Ja. Så det finner jeg det igjen. Så da, ja, da kommer jeg nok til å sannsynligvis ta ned det som jeg har på veggen. Og så henge opp det Midian flagget. Ja. Men altså altså Cult and Beast, som det flagget der er av, det er, altså Cult and Beast, jeg synes det er et bra Cradle Filth album, det også. Det er bare at mitt favoritt Cradle Filth album så langt er Midian. Ja. Så, ja. Men altså, det kan jo være at jeg finner Midian-flagget, og så finner jeg ut at jeg vil ha det flagget der på veggen. Det kan hende. Jeg finner ut av det. Men sånn avdeling, ja, det, ja, så er det at, ja, sånn heavy avdeling, ja. Det er også det at på badet, så det er jo ikke, altså, ja, du kan godt si at det er en del av, ja, det blir jo en del av avdelingen, men her, jeg skal ikke på, inne på badet, så skal jeg ikke ha noe flagg, eller, nei, men altså, jeg har jo da den her, og så har jeg den her, det er fra en av Lord of the Rings-filmene. Den figuren der, det er heksekongen fra Agmar, eller The Witch King of Agmar, den figuren der, ja. Så da tenker jeg at det som jeg har, den her da, og så den figuren der, det matcher jo da med at jeg har da at jeg skal ha alt sammen sånn her, sånn i, ja, det som jeg har fått opp da, ja, altså om det Cradle of Filth flagget her er et midlertidig Cradle of Filth flagg, så skal jeg uansett ha et Cradle of Filth flagg da. Så ja, det er sånn matchen at jeg skal ha på, ja, på her sånn da. Sånn, ja. At det matcher med at jeg skal ha ting i tillegg til det jeg har fått opp, da. Altså uansett om det Cradle of Filth-flagget her, ikke, om det akkurat det Cradle of Filth-flagget ikke skal være der, så skal jeg uansett ha et Cradle of Filth-flagg her.
Og så skal jeg ha ting generelt her, da. Sånn, ja. Så det matcher, da, med det derre. Ja, det er akkurat det. Så ja. Ja da, det er stilig, da. Jeg syns det. Ja. Heavy avdeling, ja. Ja, hvorfor ikke? Ja, det er ganske tøft. Altså, hvis jeg får tak i da f.eks. et stort bilde, da. F.eks. av The Exorcist. Og så kan jeg få tak i Ja, eller to store bilder kan jeg få tak i, da. Ikke to store av The Exorcist, da. Det blir jo ett av The Exorcist, og så et stort et av en annen skrekkfilm. Men to store bilder fra to forskjellige skrekkfilmer. Og så et mindre bilde av en annen skrekkfilm. Det går jo an. Ja. Uansett, jeg finner ut av det. Heavy avdeling. Det er ikke dårlig. Nei da. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Vi snakkes. Ha det!